Hva heter du? Jeg heter Remi, og velkommen til min kanal YouTube. Og nå skal jeg ta disse fargene ned til her og her og her. Grønn, jeg liker denne fargen, men jeg vet ikke hva farge du liker. Jeg liker rosa, gul, grønn og lilla og rosa. Og Siva. Og gul. Og sølv. Rosa. Og oransje. Og blå. Og lilla. Nå er alle fargene gjort. Nå skal vi bare blande det. Nå skal bare farge deg ned og opp. Det er bra en lille farge. Nå skal bare se det. Love that.